kan jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Thank you.
Det ser ikke bra ut. Thank you.
er helt tomt. Come on.
Da ist jemand. Du bist kein riesiges... Oh!
Weihnachten noch ein bisschen Munition.
Fenster gesehen. Es überrascht mich nicht, dass sie nach Hause gekriegt haben. Sag das Mädchen zum Richter. Hat die Räume? Der Richter schaut. Ja. Deine Mutter Hose wechseln. Warum auch immer, er zieht alle mit runter. Sie sieht aus wie ein Filmstar und ist witzig wie eine Komikerin. Thank you.
sind raffinierte Mistkerle. Trengte den her. Jeg I feil etasje. Thank you.
Solveig. Mamma, hva gjør du her? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Dra! Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Kom snart. Pass døra. Skynd deg! De er her. Skynd deg! Flere. Vi må dra. Nei, men hvor finner du oppklaret? Kom an nå! Jeg fant det! Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Gut,
du was gefunden? Ich schwöre! Thank you.
lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over bro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Och kommandon! Följ med! Det är ingen kommando. Det är dottern min. Man är tårta! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du? Yeah.